er NRK Dagsnytt, klokken er 7.30. Dette er Kristin Eivindsson, reporter i P4. Her har du nyhetene. I går kveld i Oslo ble en 17 år gammel jente overgrepet. Overgrepen er middels høy og av innvandrerbakgrunn. Vi ber folk være forsiktige om kveldene og helst ikke gå alene ute. He's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see at all. And even if I could, it'll all be grey. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad. Too much last night, got bills to pay. My head just feels in pain. I missed the bus and there'll be hell today. I'm late for work again. And even if I'm there, they'll all imply that I might not last the day. And then you call me and it's not so bad, it's not so bad. Middels høy og av innvandrerbakgrunn. Slå tilbake og passe fister. Du tror du kjenner meg fordi du kanskje visste. Jeg både
reiset, baba. Vi sier et, baba. Ikke billett, baba. Vi sier billett, baba. Hun er mørs, Renny. Oh, for ill.